En undersøkelse fra 2006 viser at nordmenn i større grad enn andre europeere har kroniske smerter. Mens 1 av 5 på kontinentet lider av kroniske smerter, er 1 av 3 nordmenn rammet. Det betyr at så mange som 1 million nordmenn kan være rammet av kroniske smerter i ulik grad. Dette er en sammensatt gruppe av mennesker med ulike historier og ulike sykdomsbilder. Det er kreftpasienter, det kan være pasienter med muskel- og skjelettlidelser, og det er pasienter som har psykiske og somatiske lidelser. Regjeringspartiene besluttet i statsbudsjettet for 2010 å avvikle ordningen med refusjon for poliklinisk fysioterapi. Høyre og de andre borgerlige partiene stemte imot dette fordi vi fryktet kutt i mange viktige tilbud, bl.a. til pasienter med kroniske smerter. Dessverre så har vi fått rett i dette. Eksempelvis er tilbud om behandling i varmtvannsbasseng redusert og avviklet en rekke steder i landet. Dette rammer bl.a. pasienter med muskel- og skjelettlidelser som er helt avhengig av dette tilbudet for å fungere i hverdagen og på arbeid. Så det som skjer, samtidig som regjeringen snakker om samhandling, er at samhandlingen om disse pasientene blir dårligere. Høyres leder Erna Solberg tok dette opp med helse- og omsorgsministeren i en egen interpellasjonsdebatt for 2 år siden, og utfordret statsråden til å sikre finansiering og videreføring av disse viktige tilbudene. Statsråden lovte den gangen å vurdere spørsmålet på ny, men dette har dessverre ikke gitt noe resultat så langt. Dette er en behandling som er avgjørende for pasientenes helse og livskvalitet, og dermed for pasientenes mulighet til å mestre hverdag og jobb. Det tar også altfor lang tid for nye medikamenter og behandlingstilbud kommer pasientene til gode. Skal vi sikre at alle likeverdige helsetjenester av god kvalitet, må også en sørge for rask og god tilgang til effektive og trygge behandlingstilbud. Med dagens system kan det flere år fra Legemiddelverket anbefaler refusjon for et medikament til pasienten faktisk får dette til støtte i behandlingen. Dette skyldes at regjeringen ikke har prioritert å bevilge midler til disse nye behandlingstilbudene. Det fører til en større belastning for pasientene og større utgifter for helsetjenesten og for samfunnet. I sånne tilfeller er det ikke spørsmål om å ha råd til å gi pasienten bedre behandling, men om å ha råd til å la være. Og da tenker jeg både på menneskelige og økonomiske omkostninger. Høyre fremmet i fjor et forslag i Stortinget om raskere og bedre tilgang til legemidler. Vi foreslo bl.a. at alle legemidler som er anbefalt for refusjon, skal omtales i statsbudsjettet. Det er helt riktig at det er Stortinget som skal prioritere mellom legemidler og andre helsetiltak, men da må også Stortinget vite grunnlaget for våre prioriteringer. Da må man også vite hvilke behandlingstilbud våre fagmyndigheter anbefaler å gi støtte til, og som eventuelt regjeringen velger å ikke prioritere. Dessverre har våre forslag om å få denne informasjonen i forbindelse med statsbudsjettet blitt stemt med, men det er heldigvis bred enighet mellom dette blant våre samarbeidspartnere i opposisjonen. Når en ser på smertepasientenes situasjon, så er det nettopp utfordringen knyttet til at dette er en sammensatt pasientgruppe. Det er en pasientgruppe som i mange sammenhenger lider i stillhet, og som ingen på mange måter er talerør for. Og det er også en pasientgruppe som det kreves ganske sammensatte og kompliserte tilbud til for at de faktisk skal få hjelp. Jeg er veldig glad for denne interpellasjonsdebatten, og jeg håper at det nå kan føre til at smertepasientene får mer oppmerksomhet, og at en tar med deres hensyn når en utvikler helsepolitikken på alle de områdene der det faktisk er behov for å gjøre forbedringer for disse pasientene.